Hei sann, velkommen tilbake til vår levende fantasi. Når vi søker råd, så vender vi oss mot ekspertene. Vi går til legen om medisinsk råd. Det ender som regel opp med en pille. Vi går til presten for spirituelle råd. Han henviser oss til Bibelen. Vi går til advokat for juridisk bistand. Han sender oss en faktura. Vi går til media for å lytte til hva som skjer i verden. Media gir oss bare elendigheter. Vi har en tendens til å akseptere autoritetene, for de er jo eksperter på sitt fagfelt. Hvem er jeg til å overprøve de? Vi vil oppdage at råd er basert på intensjoner og motiver som ikke alltid gagner oss. Legen vil selge en vare. Presten har sine plikter han må følge for å beholde jobben. Advokaten vil melke deg eller systemet mest mulig for penger, fordi han har kunnskapen til å gjøre det. Media vil plante en holdning i deg, sånn at vi alle har en enstydig bilde av portrettet. De har makten til å gjøre det. Vi kan jo reflektere hva vi tenker om Russland, Nord-Korea og Kasakhstan. Det hele ender med at dersom du skal ha kontroll og gjøre noe korrekt, så må du gjøre det selv. Du må rett og slett utdanne deg selv på nytt. Hva er bra å spise? Hva er egentlig reglene for arv? Hvordan takle at din sønn er homofil? Pågår det virkelig en global oppvarming? Det er som de sier, gode råd er dyre. I disse dager er videoer meget populære. Barn som leker, katter som gjør morsomme ting, bestemor som sklir på stuebordet. Dette gir oss glede og oppmuntring i en stressende og nedtyngende hverdag. Men varigheten er kort. Noen ganger søker vi råd eller forståelse om et tema, og kanskje har vi en eller flere saker vi virkelig brenner for. Det finnes mange rådgivere og kunnskapsspredere der ute, og vi må minne oss selv om at saker kan ses fra flere sider. Når det kommer til råd, standpunkter, holdninger og hjertesaker, så har det en tendens til å splitte oss i lag. Mitt lag, ditt lag. Oss mot dere. Det laget med de flinkeste personene har størst mulighet for å vinne. For å fange folk til sitt lag, må man bruke de hjelpemidlene man kan for å kapre medspillere. Jeg skal prøve å belyse et par ting som er greit å være bevisst på når du ser på TV og film, ser på en video på YouTube, eller spiller et TV-spill, slik at du unngår å bli en ufrivillig medspiller. Når det kommer til presentasjon av informasjon, så snakker vi om evnen til å få mottaker overbevist om at informasjonen er fakta. For å få dette til, må man ha kunnskap om metoder for å påvirke mottaker, det vil si overbevise han, selv om han vanligvis ville vært skeptisk. Du trenger da mennesker som besitter kunnskapen til disse metodene, og mennesker som kan utføre disse metodene. Disse menneskene er gjerne knyttet opp mot sterke interesser, og for å få disse på lag trenger du et pengesterkt lokkemiddel eller et politisk lokkemiddel. Når du ser på en skjerm med bilder i bevegelse og lyd, så eksisterer det en form for et studio, eller en arena for presentasjonen. I kategorien film, serier og TV-spill vil betegnelsen arena være mest korrekt å bruke. Jeg vil snakke mest om studio, men etter hvert kan ting relateres til arenaer også. Når han ser på TV eller videoer på internett,
så har man ulike utforminger av selve studioet. Noen velger å ikke ha noe rom som blir presentert. Reporter er usynlig. Alt du ser er bilder og videoer, akkompagnert med musikk og stemme. Noen velger å ha en close-up-portrett fra et webkamera, og man ser lite av rommet bak. Noen velger å vise en større del av rommet, slik at det blir plass til et intervjuobjekt. Man vil gjerne vise hvor hjemmekoselig man har det. Noen velger å kjøre på med virkelig profesjonell stil, med TV-skjermer i bakgrunnen, og studiobord med papirer foran reporter. Valg av studio åpner for tolkninger. Hvor stor er den økonomiske innsatsen for å få seer overbevist? Hvilke interesser kan stå bak? Et studio er et forum man kringkaster et studium fra, til en seer som studerer skjermen og blir dermed en student. Enhver lærer er interessert i å ha flinke og lydige studenter. Flinke studenter blir gode medspillere. Lydige studenter går ikke over til motstander. En god lærer prøver å få med alle elever, også de som trenger spesialundervisning. Det å kommunisere på ulike plan, altså studioform, vil få med flere på lag. Hvis jeg var øverste sjef i en ressurstung forening, for eksempel Greenpeace, så ville jeg ha rigget opp alle 4 ovennevnte studioformer. Jeg ville hatt et ordentlig studio som ser proft ut. Dette ville kommunisert bra mot de som er opptatt av seriøsitet og profesjonalitet. Jeg ville ha ansatt et par lekre damer som hadde som oppgave å intervjue folk, filmet bak scenen under protester og aksjoner. Jeg ville hatt noen attraktive youtubere av begge kjønn, med webkamera som har monologer og utblåsninger om det som er viktig for Greenpeace. Så ville jeg hatt et par personer som bare lager bilder og videoer med samfunnskritiske eller emosjonelle kommentarer. På denne måten fanger man flere studenter og styrker sitt lag og handlingskraft. Dette er teknikker som blir brukt i dag, ikke noe nytt. La oss kikke litt på noen tekniske detaljer. Man kan få en god feeling på produseren ved å legge merke til kvaliteten på kamera og filmingen. Hvordan takler det lyset i rommet? Er reporter posisjonert bra med tanke på lysforhold? Hvis kameraet er i bevegelse, hvor godt takler det risting? Hvis det filmes utvendig, hvor godt ser du detaljer og raske bevegelser? For eksempel en bil som kjører forbi. Et annet noterbart element er bruk av effekter i videoer. La oss se på et eksempel. Her må man da altså ha koreografering fra de 2 involverte. Man må ha tilgang til programvare som kan implementere en slik visuell effekt, og man må ha personell med tilstrekkelig kompetanse til å få dette til. Dette er ikke noe hvem som helst får til. Dette er gjort av profesjonelle. Man har også forskjeller i lydkvalitet og lydproduksjon. Det er stor forskjell på valg av mikrofon. En dårlig mikrofon skaper gjerne lav kvalitet på bass og lav frekvente toner. Er det skurring i opptaket?
Hvis man bryter ut i latter, vrenges hele lyden og skiller seg ut fra resten av opptaket. Pusting og vind må håndteres på et vis. Bakgrunnsstøy må håndteres av teknologi. Hvis flere snakker i mikrofonen samtidig, hvordan håndteres lyden? Vi skal høre på et eksempel på god håndtering av 2 mikrofoner og god lydkvalitet. 10 years. 10 years now. 10 years, yeah. Our girls introduced us, thankfully. Crazy. Yeah. So your documentary series is pretty intense, man, and you showed me a bunch of it last time I was over your house. Ikke alle har råd eller tar seg råd til å investere i en god mikrofon. Her er et eksempel på dårlig lyd og uten håndtering av bakgrunnsstøy. Now, if you go to Silver Red Indigo's page, that's a woman, that's a Hebrew woman. She said that they're the humans, but then what did they create? They created us. Det er ikke uvanlig med videoer der lyden av tekstmeldinger og push-varslinger på mobilen blir med i opptaket. Når man driver med video- eller radioproduksjon, så piffer man opp stemningen med litt musikk. Men hvor kommer musikken fra? I hovedsak er det 3 kategorier av opphav. 1. Musikken er lånt fra en annen artist og brukt i sin produksjon. Et eksempel på dette er NRKs radioprogram Nattønske, som spiller låten Vårsøg av Henning Sommerro. 2. Det finnes ferdig sammensatte låter eller korte lydspor som er til fri bruk for alle. Disse følger gjerne med enkelte musikkprogrammer. YouTube har noen slike låter som man kan bruke. 3. Man lager rett og slett musikken selv, eller får profesjonelle til å lage den for seg, til et konkret formål. NRKs radio- og TV-program 20 spørsmål har en kjenningsmelodi som høres spesiallaget for programmet. Det er ganske vanlig med en musikalsk introduksjon. Det danner for så vidt førsteinntrykket til det du skal se eller høre. Men det danner også et bilde av hvilken innsats som står bak produksjonen. La oss høre på en hjemmelaget intro. Welcome, ladies and gentlemen, to yet another exciting episode of the Vinnie Eastwood Show. This one's a very exciting episode, mind you. Trenger ikke være avansert. La oss høre på en som er profesjonelt tillaget, spesifikt for en dokumentarfilm. Hør hvor godt de forskjellige musikalske elementene glir så fint inn i hverandre. Every living system on our beloved planet is an eloquent expression of the universe's astonishing ability to come into perfect balance, and then to do what life is meant to do,
to thrive. Her er en annen intro med gode visuelle effekter og høykvalitetsmusikk. Ikke alle kan lage en slik intro. I en reportasje eller i en dokumentar er musikk mye brukt. Dette er for å styre oss emosjonelt. For eksempel, om ikke bildene gjør oss trist, så skal i hvert fall musikken gi oss en ekstra spark. A Lexington County town has been booming lately, and it's waking up the neighborhood. We have received dozens of emails, Facebook messages, phone calls about what people describe as loud explosions in the Red Bank area. That's where we find our Taylor Kearns tonight, live in Red Bank, to tell us what he has learned. Taylor? Well, Judy and Ben, there have been no big booms today, but as you mentioned, during the past 2 weeks, neighbors have reported loud explosions that rattled their windows late at night or early in the morning. Her er noen flere eksempler på virkelig musikk. On the Earth, a similar magnetic field around an individual. We can see it in the structure of an entire whirlpool galaxy. We can see it in the structure of a small atom. At every scale, throughout its entire history, the universe has one single project. It's growing toruses. The universe is a torus growing factory. Man kjenner man får en sånn følelse av at wow, dette er storslått og fantastisk. But now, there's evidence of something even more ominous. Black holes of unfathomable size and power. That's a big galaxy, and right down at the center, you can't see it. A black hole that's got a mass that approaches 1 billion suns. Astronomers are now studying them in unprecedented detail and finding they are bigger, stronger, and more destructive than anyone imagined. We'd like to think black holes are far, far away. But what if there's one on our cosmic doorstep? Man får en følelse av dramatikk og alvor. Kanskje en lettere frykt eller angst. It turns out that banks actually have about 9 times as much money loaned out as they have on reserve in their vaults. This is possible because of what's referred to as fractional reserve lending. The way it works is that the Federal Reserve, or the central bank in any country, is legally allowed to determine the amount a bank must have on reserve. In the US, it's currently around 10%. So if you deposit $10,000 into the bank sets aside 10%, or $1,000, and then loans out the rest of your money. The way it works is, say another person comes into the bank and asks for a car loan of $9,000. At this moment, the bank loans out the $9,000 from your original deposit. It isn't there anymore. The borrower then pays the person selling the car, and they go deposit the money into another bank, which is part of the same central banking system. This $9,000 is treated as a new deposit, and the process continues. The money gets redeposited and reloaned until the initial deposit of $10,000 becomes $100,000. The banking system just created $90,000 by loaning out your money. Man får en følelse av mystikk og lett hypnose, særlig med de svake penge- og pipelydene som benyttes. La oss lese litt om hypnose på Wikipedia. Hypnos er gresk og betyr søvn. Hypnose er summen av 5 punkt. 1. Følelsen av mental avslappning. Ikke nødvendigvis fysisk avspenning. 2. Oppmerksomheten er fokusert
og fiksert på ett eller noen få mål. 3. En redusert vurdering, monitorering og sensurering. 4. Endring i opplevelsen av tid og sted, og endret selvopplevelse. 5. Egne responser oppleves som automatiske, det vil si at de kommer uten en intensjon eller anstrengelse. Det er vel alle ingredienser som skal til for å kapre en ufrivillig lagspiller. Som nevnt i sted, så kan musikk spille en hypnotisk rolle. Vi kan høre klippet igjen og tenke om musikken er mentalavslappende. Gjør den deg fokusert på ett eller få mål? Blir du mindre kritisk til innholdet? Blir du engasjert og glemmer tiden? Er tankene i hodet dine egne, eller samfunnsskapte? It turns out that banks actually have about 9 times as much money loaned out as they have on reserve in their vaults. This is possible because of what's referred to as fractional reserve lending. The way it works is that the Federal Reserve, or the central bank in any country, is legally allowed to determine the amount a bank must have on reserve. In the US, it's currently around 10%. So if you deposit $10,000 into the bank sets aside 10%, or $1,000, and then loans out the rest of your money. The way it works is, say another person comes into the bank and asks for a car loan of $9,000. At this moment, the bank loans out the $9,000 from your original deposit. It isn't there anymore. The borrower then pays the person selling the car, and they go deposit the money into another bank, which is part of the same central banking system. This $9,000 is treated as a new deposit, and the process continues. The money gets redeposited and reloaned until the initial deposit of $10,000 becomes $100,000. The banking system just created $90,000 by loaning out your money. Det er ikke bare gjennom lyd at hypnotiske teknikker brukes. Vi skal kikke litt på visuelle teknikker. Unormale objekter og bevegelser av disse blir ofte brukt for å få fokuset vekk fra reporter eller reportasjen. Bare for at alvoret skal skli litt ut. Men selv om alvoret er sklidd ut, så har du fått med deg innholdet i underbevisstheten. TV 2 har jo en skift tema animasjonseffekt som de bruker i sine nyhetssendinger. Bare for å demonstrere mitt poeng, så lagde jeg denne. Kripos innkaller til hastemøte etter flere bortføringsforsøk av barn. Geir er så redd for ungene sine at han kjører dem til skolen. Vi kjører og henter, både på skole og fotballtrening og det som er. Barack Obama overlegen på meningsmålingene. Her startet han sin politiske karriere for 25 år siden. I love Obama. He helped the United States, man. I love Obama. Tidligere FrP-topp Trond Birkedal nektet skyld da ankesaken mot han var oppe i Gulating lagmannsrett. Visste du at farger også har en betydning for din underbevissthet? Det finnes mange forskjellige tolkninger av fargenes betydning for deg når du blir eksponert for dem. En av de eldste beskrivelsene på dette er den kinesiske læren om feng shui. En lære som var hemmelig, forbeholdt keisere og rike menn. I dag finner man mange forskjellige tolkninger på Google. Se linker under videoen for mer informasjon. Farger er lysfrekvenser, og synlig lys har en frekvens mellom ca. 400 og 800 terahertz. Så når hjernen blir eksponert av en lysstråle med frekvens på 400 terahertz, så ser vi fargen rødt.
Men hvordan reagerer hjernen på andre frekvenser når det gjelder lys? En vanlig lyspære presenterer lyset med en frekvens på 50 Hz i Norge, 60 Hz i andre land. TV-skjermer bruker som oftest 100 eller 200 Hz i Norge, 60 eller 120 Hz i andre land. Jeg vet ikke hvilken påvirkning dette har for hjernen, men jeg kan tenke meg at valget ikke er tilfeldig. I meditasjonens verden benyttes enkelte frekvenser for avslappning og for å åpne det tredje øyet, eller konglekjertel. Disse frekvensene har fått sine navn etter det greske alfabetet, for eksempel alfabølger og deltabølger. Mennesker er naturlig tiltrukket av ting vi liker å se på. Det varierer fra person til person hva vi liker med et utseende. Noen liker en sexy look, andre en tøff stil, og noen liker det mest mulig naturlig. Sminke kan også hjelpe til med å forme den rette looken. Vedkommendes klær er med på å definere stil og profesjonalitet. Fargevalg kan være et hjelpemiddel i forhold til hvilket budskap som skal formidles. Er det sorg på nyhetene i dag? Er det urettferdighet? Personens stemme er også vesentlig. En god stemme overbeviser bedre enn en dårlig. Evnen til å kunne formidle ordene etter en annen uten å stoppe opp og tenke, er en egenskap bare håndplukkede personer er i stand til å gjøre på direkten. La oss høre på en god radiostemme, så la oss lett overbevise. From the City of Angels near the Pacific Ocean, good morning, good evening, wherever you may be across the nation, around the world. I'm George Norrie. Welcome to Coast AM. Later on tonight, the predictions of Dr. Louis Turi. Here's what's happening. La oss høre på en annen stemme med manglende evne til å få praten til å flyte. This is what I cannot... I always go back to when I research the people online. You know, when I don't research it, but when I look at these documentaries and the horrific things like the pedophilia that's coming out now, and the documentaries that are made about these people that have committed terrible, terrible crimes on children, I have to, whatever makes them human, and I don't think they are completely human when they do that. What the human part to them surely has to take some responsibility, because we all have the ability to say no. Så et par ord om retorikk. På Wikipedia er retorikk definert slik. Retorikk er læren om talekunst. I moderne tid er retorikk ofte blitt definert som læren om overtalelse. Begrepet retorikk kan også blitt brukt nedlatende i noen sammenhenger når man vil avvise et verbalt resonemang eller lignende. En taler med gode evner til å bruke retorikk er flink til å gjøre lytter overbevist, eller til en medspiller. Vi har snakket om autoritetene vi oppsøker råd hos, som gjerne har egne motiver og intensjoner. Vær forsiktig med å stole blindt på autoriteter. Personlige erfaringer som du selv har erfart, er den mest troverdige informasjonen du kan finne. Du må selv gjøre arbeidet for å finne ut hvilke sider av saken som eksisterer. Det finnes mange agenter og kulturer som gjør sine triks for å gjøre deg om til en medspiller. De gjør også sitt for at du også blir en slik agent. Vær på vakt i de tilfeller der du føler at du blir tvunget til å ta et standpunkt.
Jeg har snakket om at produksjon viser innsatsen og ressursene som står bak sluttresultatet. Jo mer penger, jo viktigere budskap. Valg av farge og musikk, altså frekvenser, og bruk av hypnotiske teknikker avslører kunnskap og hensikt. Valg av personer er håndplukket etter egenskaper, og håndplukkingen skjer av vise menn. Summen av alt jeg har gått gjennom skal få seerne til å bli overbevist. Når du har mange seere, former man kulturer, subkulturer, politisk og samfunnsengasjement. Hvorfor tror du TV 2 brukte 26 millioner kroner på nytt studio i 2012? For å skaffe seg verktøyet som mest effektivt er i stand til å forme samfunnet vårt. Ny musikk med de riktige frekvensene, valg av riktige farger i alle neonlys rundt om i studioet, tilpasning av de hypnotiske elementene, osv. osv. Kunsten er å prelle vekk alle påvirkningsmetodene og konsentrere seg om råmaterialet. For selv om informasjonen er manipulert, så kan den også være nyttig. Should make a conscious effort to do two specific things while you are here. The first is to try as much as within your ability to set aside your personal perceptions of me as the presenter. And I know that can be difficult. But this includes setting aside things like how you think I personally look, how I dress, how my voice sounds, okay? Paying attention to trivialities like that are only going to distract you and detract your mental focus away from the information that is being presented, which is the important thing here, not me. I'm not the important thing here. The information is what's important. And the second thing is try to be consciously aware of any impulses that you may have to reject information based on emotional response. And that's also quite difficult for people to do. That's why I try to make these points consciously, up front. Okay, so that you're holding those ideas in your mind as we proceed. You cannot think about this information with your emotions. So you may hear things that anger you here today. It's a logical fallacy to gauge the truthfulness or the veracity of any information that you hear based solely upon how you feel when you're first hearing it. That is a trap that you can fall into. So that's why I try to make people consciously aware of it right. Er det da bedre å lese bøker? Rå budskapsmateriale, ingen visuelle eller audielle påvirkninger. Hvor mange leser bøker i dag? Og da tenker jeg ikke på romaner eller noveller. So, a rich little man with white hair died. What has that got to do with the price of rice, right? And why is that woe to us? Because you people and 62 million other Americans are listening to me right now. Because less than 3% of you people read books. Because less than 15% of you read newspapers. Because the only truth you know is what you get over this tube. Right now, there is an entire generation that never knew anything that didn't come out of this tube. This tube is the gospel, the ultimate revelation. This tube can make or break presidents, popes, prime ministers. This tube is the most awesome goddamn force in the whole godless world. And woe is us if it ever falls into the hands of the wrong people. And that's why woe is us that Edward George Ruddy died. Because this company is now in the hands of CCA, the Communication Corporation of America. There's a new chairman of the board, a man called Frank Hackett, sitting in Mr. Ruddy's office on the 20th floor. And when the 12th largest company in the world controls the most awesome goddamn propaganda force in the whole godless world, who knows what shit will be peddled for truth on this network? So you listen to me. Listen to me. Television is not the truth.
Television is a goddamn amusement park. Television is a circus, a carnival, a traveling troupe of acrobats, storytellers, dancers, singers, jugglers, sideshow freaks, lion tamers, and football players. We're in the boredom-killing business. So if you want the truth, go to God. Go to your gurus. Go to yourselves. Because that's the only place you're ever going to find any real truth. But man, you're never going to get any truth from us. We'll tell you anything you want to hear. We lie like hell. We'll tell you that Kojak always gets the killer and that nobody ever gets cancer in Archie Bunker's house. And no matter how much trouble the hero is in, don't worry, just look at your watch. At the end of the hour, he's going to win. We'll tell you any shit you want to hear. We deal in illusions, man. None of it is true. But you people sit there day after day, night after night, all ages, colors, creeds. We're all you know. You're beginning to believe the illusions we're spinning here. You're beginning to think that the tube is reality and that your own lives are unreal. You do whatever the tube tells you. You dress like the tube. You eat like the tube. You raise your children like the tube. You even think like the tube. This is mass madness, you maniacs. In God's name, you people are the real thing. We are the illusion. So turn off your television sets. Turn them off now. Turn them off right now. Turn them off and leave them off. Turn them off right in the middle of the sentence I'm speaking to you now. Turn them off. Det er så mye sannhet i de ordene, og så korrekt beskrevet hvordan realiteten er i dag. Selv om det kun er retorikk og symbolikk som kan påvirke deg i en bok, så er dette alternativet bedre enn YouTube og TV. Forfattere og forlag har også sine interesser og ressurser, så kritikkløst vil ikke bøker heller være. Still spørsmål med alt. Ikke bli redd for å bli latterliggjort. Det sterkeste sinn har ingen illusjoner. So, go on, are ideas illusions? Go on, it's a question, Mama. Are ideals illusions? Yes, because they never deal with what's happening That's now. right. It's always something you want to be, Yeah. as compared to something. So, ideas, right? And your beliefs are illusions. Why do you have them? Because you're insecure. Huh? Because you're insecure. Yeah. So, you found security in illusions. Everyone thinks. That's what I'm saying. Everybody thinks, but I'm asking you. Yes, I think too, and sometimes I think. Not sometimes, now. I'm asking you now, have you got illusions of such kind in which you are living, with which you are living? Now please understand why we are questioning. We are questioning all these things by understanding them, realizing their nature, and becoming intelligent. If a man lives in kind of false illusions, he is not intelligent. Right? So we are trying to find out what is supreme intelligence. Supreme intelligence is to have no illusions. That's only the beginning of it. Vær skeptisk, vær kritisk. Ikke la empati og emosjoner villede deg. Husk at alle kan ta feil. Det er helt menneskelig. Bli mer menneskelig. Ta godt vare på hverandre. På gjenhør.